dag har vi to nye ting vi skal teste ut. 1000 A4-ark og to plastikksøppelbøtter. Og da stiller vi oss det spørsmålet vi stiller oss selv hver eneste uke. Er det skuddsikkert? Da starter vi med A4-arkene. Da er jeg med. Ok. Da? Ja. A4-ark er skuddsikkert. Og da er det bøttene. Klar? Klar! Ferdig! Gå! Unnskyld. Hva ser du av? Sorry. Du kunne treffe bøttene! Jeg vet det. Unnskyld. Det var ikke meningen. Det er ikke noe gøy å bli skutt på! Nei! Det er ikke gøy å bli skutt på! Det er ikke gøy å bli skutt på! Liker du å se på videoer på internett av folk som reagerer på ting de ser på? Da kommer du til å elske Reacception! Hvor ikke nok med at noen reagerer på noe de ser på internett, det er noen som reagerer på reaksjonen deres, og så er det noen som reagerer på den reaksjonen til den som ser på noen som reagerer, og det er enda en person som reagerer. Men hva er det her? Det hun ser på er reaksjonen til han første som reagerte på, han som reagerte på, han som reagerte på, hun som reagerte. Alle reagerer til hverandre i evig tid, helt til en slutter å puste og blir hentet ut. Oppi disse koppene så har vi fem forskjellige typer kjemikalier med varierende skadelighetsgrad. Og vi vet ikke hva som er oppi hvilken. For spilling. Hvem runker du til sist? Nei, da jeg drikker. Da drikker jeg. Ja, du drikker på den. Den her er fin. Nei, you're fucking me. Har du seksløketøy? Nei, men vet du hva den svarer jeg på? Okay. Ja! Hvor mange har du hatt sex med? Hvis ikke du svarer, så svarer jeg. Ingen!